Hei, velkommen til Frilanserkanal, en ny podcast. Jeg heter Anita Sweeney, jeg er uavhengig journalist og forfatter. Og vi er i januar i 2021, et nytt år, og jeg ønsker dere alle et godt nytt år. Virkelig. Jeg vet at det høres ut som en floskel, og at det er mange av dere som har det veldig røft nå. En hel verden har det egentlig veldig røft nå, på så utrolig mange plan. Men la oss jobbe for at det blir et bedre år allikevel. Jeg har hatt en kjempelang pause på 3 måneder. Det har kanskje aldri skjedd før, tror jeg. Og det var absolutt helt nødvendig for meg. Jeg har i 2020 personlig hatt helseutfordringer. Det startet beinhardt, og det avsluttet beinhardt. Nå er jeg på beina igjen og har det ganske så bra. Jeg har helseproblemer generelt, så det kommer i svingninger, det kommer og går ting og tang, og når jeg presser meg selv for hardt, kjører meg selv for hardt, så får jeg gjerne en helseknekk dessverre, og i fjor så måtte jeg atter en gang lære at å ta hensyn til meg selv i større grad, og når du kjenner at du begynner å bli sliten, og at ting begynner å bli tungt fordi du er sliten, at du presser deg selv for mye, selv når du ikke trenger det, så er det på tide å stoppe opp og ta seg en pause. Og i mitt tilfelle så ble jeg tvunget til å ta en pause. Jeg hadde ikke sjans til å hverken lage podcaster eller noe annet for den saks skyld. Og jeg har tenkt mye og lært mye av det. Det er derfor jeg sier ta godt vare på deg selv, om å sanne mine egne ord. Jeg trodde jeg tok veldig godt vare på meg selv faktisk, men det var absolutt potensial til mer, og i dette året her så oppfordrer jeg faktisk dere til å virkelig ta vare på dere selv. Det er ikke narsissistisk, det er ikke egoistisk. Det blir narsissistisk når et menneske kun tenker på seg selv. Hva er det som gagner meg? Hva er det jeg kan suge ut av dette mennesket her for at det skal gagne meg? Hvordan kan jeg misbruke og, skjønner du, andre mennesker for at det skal gagne meg? De fleste empatiske mennesker klarer ikke uansett å tenke på seg selv først alltid. Men nå snakker jeg om å ta hensyn til seg selv mye mer, prioritere seg selv mye mer. Det er ekstremt viktig. Skal du komme deg på bena igjen etter erfaringen med narsopater, altså narsissister og psykopater, så er det så utrolig viktig å skjønne at du er nødt til å prioritere deg selv i større grad, fordi som regel har empatiske mennesker en tendens til å prioritere andre foran seg. Ikke alle, men mange nok. Det blir som jeg sier, og som mange andre sier, at sitter du i et fly og det skjer et eller annet drastisk der, så kan ikke du hjelpe andre hvis ikke du har på deg den oksygenmaska først, ikke sant? Da går det til helvete, rett og slett. Så det er sånn vi må tenke i større grad. Jeg har ikke bare rett til å tenke på meg selv og ta vare på meg selv bedre. Jeg er nødt til det hvis jeg har lyst til å støtte andre og bistå andre i tillegg, ikke sant? Eller at jeg har forpliktelser overfor andre. Selv når det ser veldig mørkt ut rundt deg, og livet er tungt og trist, prøv om du kan. Og finn noe som gleder deg. Se en film som gjør deg glad. Les en bok og ut i naturen. Altså gjør noe som avleder deg i hvert fall noen timer, eller om så minutter ifra det tunge du bærer på. Og sørg for å få deg litt påfyll og lys, fordi det hjelper oss videre. Det gjør det. Ok, før jeg går videre, jeg har tenkt å snakke om keiserens nye klær i dag, når maskene faller. Altså det er min observasjon av verden, altså makronivå, og også mikronivå. Jeg skal komme tilbake til det straks. Jeg sier som alltid at under alle titlene på videoene her, så er det en tekstboks, og der finner du en innledning til videoen, og sånn cirka hva det handler om, og veldig ofte legger til ting jeg ikke fikk med meg i videoen, som jeg synes kan være viktig. Og der finner du lenker til veldig mye. Du finner lenker til mine 5 bøker om narsissisme og psykopati, med unntak av Sannhetens seirer, som er bok nummer 2. Den er jeg i ferd med å revidere.
Og den kommer ut i softcover, altså mykcover-format, akkurat som Null Kontakt gjorde før nyttår. Altså i 2020, på slutten av 2020. Dette er for at det skal være billigere for dere å kjøpe disse bøkene, og fordi produksjonen av disse bøkene foregår i Europa kontra USA, så det er mye, vi får det mye raskere, og det er mindre tull og tøys i forhold til sånne ting. Jeg regner med at Sannhetens seier skal være ferdig i løpet av januar, faktisk, og ute til salg i begynnelsen av februar. Og jeg kommer også til å lage nye bokpakker som jeg hadde tidligere, som også vil bli billigere. Slik, jeg vet at mange av dere sliter med økonomien. Jeg skulle ønske jeg kunne gi bort dette her gratis, men akkurat dette her kan jeg ikke. Og jeg vil gjerne få lov å tjene noen få kroner på det også. Og i lenkene under finner du også lenke til Facebook-siden som jeg og Ole Jon Saga drifter. Opplysning om narsissisme, psykopati, mishandling og overgrep. Der får du informasjon jeg legger ut offentlig. Der kan du dele hva du vil og kommentere som du ønsker. Jeg sier det i år som jeg sa i fjor, jeg gjentar meg selv. Trolling, kverulering, personangrep, altså hersketeknikker, forsøk på å kuppe tråder eller drite ut både meg og siden og alt mulig annet. Det resulterer kun i at dere blir blokkert. Ferdig med det. Jeg har null toleranse for den slags lenger. Jeg gidder ikke engang såkalt diskutere med mennesker som kun er ute etter å lage faenskap. Overhodet ikke. Du finner også adressen til bloggen min, du finner mailadressen min der under, og du finner også kanalen min i BitChute, som jeg dessverre ikke har fått fulgt opp 100% enda. Jeg har vel kommet cirka halvveis i overføringen dit ifra YouTube, og jeg forstår at mobilbrukere ikke er helt fornøyd med BitChute, så jeg skal se om jeg finner en bedre løsning der. Jeg vet ikke enda. Og så vil jeg takke alle dere som på alle måter støtter arbeidet mitt og andre sitt. Alle som deler informasjon og kunnskap, og i tillegg gjerne på norsk. Dere gjør en fenomenal jobb. Vi gjør en fenomenal jobb sammen. Jeg vil ikke ta kred for så mye som folk gir meg ofte. Jeg synes det er veldig hyggelig. Jeg er ekstremt heldig som får positive tilbakemeldinger og takk fra folk. Takknemlighet får jeg. Det er noe som er veldig uvant for meg som person generelt, men jeg blir veldig glad når jeg vet at, eller får høre at når de snublet over stoffet mitt sånn eller slik, så ga det betydning i positive retninger for deres liv. Jeg kan ikke fortelle dere hvor mye det gleder meg. Det er hele hensikten med at jeg gjør dette her. Det er for at noen flere av dere der ute skal slippe å gå i mørket alene, sånn som jeg føler og følte at jeg gjorde i min egen historie. Hvor du føler på deg, du vet innerst inne at det er noe her som ikke stemmer, og det er ikke bare meg. For jeg er jo ikke perfekt, jeg heller. Jeg har gjort mine feil, så det holder i dette livet her. Ikke sant? Jeg har også snakket om det, at når jeg gikk ut i voksenlivet, så hadde jeg narsissistiske trekk også. Jeg var opplært i narsissisme. Rett og slett hjemmefra. Og det tok noen år før jeg klarte å plukke av meg ting som overhovedet ikke fungerte eller var positivt, hverken for meg eller andre. Og jeg har vel fortsatt den prosessen hele livet, rett og slett. Og så vil jeg gi en ekstra takk til dere som har gitt donasjoner til meg. Jeg setter enorm pris på det. Det betyr faktisk veldig mye. Og dere får som takk en shout-out på slutten av mine videoer, dere som har gitt en donasjon. Så dere finner informasjon om det nederst her også, for de som måtte være interessert i det. Ok, da går jeg videre. Keiserens nye klær. Når maskene faller. Hva betyr det? Altså, det som er interessant i denne veldig kaotiske, forvirrende oppbruddstiden vi lever i, er jo at narsopatene, altså både narsissister, psykopater og den type personligheter, viser trynet sitt mer og mer. Og jeg tenker nettopp på grunn av den verdenssituasjonen vi har i tillegg, med den pandemien som da rammer de aller, aller fleste av oss på en negativ måte i utgangspunktet,
hvor folk blir isolerte, de får ikke lov å se sine kjente og kjære, de får ikke lov å gi klemmer til hverandre, de mister jobbene sine, de mister hjemmene sine. Det er folk som bor sammen med mishandlere og overgripere som får det bare mye verre under slike forhold, med unntak, kan jeg tenke meg. Ikke sant? Tenk deg selv en narsopat, en narsissist eller psykopat som er tvunget til å ha hjemmekontor, som er tvunget til å holde seg hjemme med barn og familie. Det er ikke en god situasjon for de andre, altså deres barn og familie, i det hele tatt. Og for dem er det heller ikke en gunstig situasjon, for de fleste av disse individene er nødt til å være ute i verden for å skaffe seg drivstoff til enhver tid. Ikke sant? Sørge for at selv en tertiærkilde, altså en person som de tilfeldigvis møter på benseren, altså bensinstasjonen, som er blid og hyggelig mot dem, det er drivstoff for dem, i tillegg til den drivstoffen de har på bilen sin. Det er samme prinsipp, egentlig. Ikke sant? Eller at de har en kollega som er en sekundærkilde, som de ser daglig, som også gir dem påfyll av drivstoff. Så skal de hjem og få hovednæringen sin. Først og fremst av en partner, og i dette tilfellet en romantisk partner, men det kan være fra barn, det kan være fra dyr til og med. Ikke sant? Det er hele eksistensen til narsissister, ikke på samme måte med psykopater. De er, med mindre de har narsissistiske trekk og er narsissister i tillegg, som mange av de faktisk er, så har de ikke bruk for drivstoff på den måten som en, hva skal jeg si, en ren narsissist har, og det er vel ingen som kan kalles ren narsissist. De fleste av oss har veldig mange forskjellige innslag i våre personligheter, og det har narsissister og psykopater også. Og de fleste av dem, så mange ellers også, har flere, hva skal jeg si, i dette tilfellet, de har flere lidelser. De kan være, som sagt, både narsissist og psykopat. De kan være borderliner og narsissist. Altså det er mange variasjoner over tema, og de kan ha andre lidelser, som å være bipolar, som å være, ha angst, depresjoner. Altså det er mange variasjoner over tema. Men de fleste, jeg vil si de fleste narsissister, liker ikke forandring når ikke det er de selv som initierer det. De liker overhodet ikke lover og regler, å bli tvunget til noe som helst, å bli pålagt noe som de slett ikke vil, som for eksempel å måtte holde hjemmekontor, eller være hjemme fra jobb eller fra skolen, ikke sant? At de er tvunget til noe som begrenser deres berettiget frihet. Altså vi har alle frihet i en eller annen grad, innenfor lover og regler vi er pålagt blant annet, innenfor narsissisters lover og regler som de pålegger sine nærmeste. Ikke sant? Selv om vi ikke trenger å følge dem egentlig, så blir det slik på grunn av deres psykiske vold og mishandling mot oss. Men jeg tenker med gru og med vondt hjerte på dere som faktisk er nødt til å være under den ekstra påkjenningen det er å ha denne pandemien med alle restriksjonene som er, og leve sammen med en eller flere slike personer. Jeg håper dere gjør det dere kan for å få pusterommet likevel. Om det så er å sitte på badet alene en time, eller komme seg ut og gå en tur med bikkja, eller i det hele tatt komme seg ut og gå en tur, og komme seg ut i det fri. Ta med seg barn, gå ut i det fri, og finne på noe helt annet. Og som jeg skrev her på min egen vegg nylig, hvis du er sammen med en narsissist, eller det er en narsissist i familien, og de blir veldig opptatt av internett nå under disse forholdene her, og du føler at det er noen muffins de driver med, kanskje de er utro på nett, eller noe sånt, og vet du hva? Helt oppriktig så sier jeg, la dem være opptatt av nettet. Det vil gi deg et pusterom, og tro meg, disse menneskene gjør dette likevel. Om det er pandemi eller ikke, så gjør de disse tingene likevel, men de gjør det kanskje mer skjult. Ikke sant? La dem holde på. Hvis de er opptatt, besatt av et eller annet på nett, eller de bare ligger og ser på TV døgnet rundt, la dem gjøre det, så får de en pause. Men, la meg si det slik, dere som allerede fra før har erfart og erfarer deres mørke side, vil antageligvis merke enda mer nå,
under slike forhold, og eventuelt nettverk rundt. For det er fortsatt de som drar på jobb. Husk på det, det er ikke fullstendig lockdown akkurat nå rundt omkring i Norge. Det er fortsatt mange som er i jobb og ute i jobb. Og disse her viser trynet sitt når de kommer hjemmefra og ikke har fått den næringen de ønsker, og ikke får lov til å leve slik de mener seg berettiget, ikke sant? Ja. Og for dem er det slik at jeg gjør hva jeg vil, når jeg vil, uansett hva konsekvensene er. Og hvis det er negative konsekvenser for andre og meg selv, så er det ikke min skyld. Det er din skyld, andre sin skyld. Og jeg skal ikke ta ansvar for det. Det skal noen andre. Det er naturopater i et nøtteskall. Men det vi ser i den store verden, ute i makroverden, synes jeg, er hvordan politikk fungerer eller ikke fungerer på så mange plan i vårt eget land og andre land. Vi ser politikere som under helt spesielle forhold, ikke bare i forhold til dette viruset, men også i forhold til hverandre, hvordan de blir eplekjekke. Nå snakker jeg om naturopatiske individer, eller individer som har trekk av dette her, som er i høye stillinger, har mye makt. De begynner å vise trynet sitt mer og mer. Det er nå det er interessant, dere, for å se hvordan dette arter seg. Hvordan slike mennesker åpenbarer seg og lar maskene falle. De står der med keiserens nye klær, rett og slett. Og dette gjør de fordi de kommer til et punkt hvor de føler og har erfart at vi er så lettlurte som menneskehet, som samfunn, som befolkning, som gruppe i en eller annen forbindelse. De har klart å lure oss til å tro så mye vanvittig og feil. De har fôret oss med så mange illusjoner og falskhet. Samtidig som de sier at verden er falsk, og nyhetene er falske, alt annet er falsk enn det de forteller og står for. Det er bakvendtlandet deres. Og jeg ser hvor mange som lar seg lure inn i dette her. Og det er vondt å se på, faktisk, synes jeg. Jeg synes det, fordi jeg vet at det er mange veldig flotte, oppegående personer som har latt seg lure av både politikere og andre i denne tiden her og ellers. Det er ikke bare nå, det skjer hele tiden. Men det som for meg er så synlig nå, er at disse individene har kommet til en punkt hvor de tenker, herregud, disse her menneskene er jo så lett lurte. Og vi tyner dem litt ekstra, vi gjør sånn og slik. Og for å ta narsissister og psykopater, hva er det de gjør med oss når vi er i et nært forhold med dem? La oss si et familieforhold. De vil alltid forsøke å isolere oss mer og mer ifra nettverkene våre. Det er for å få makt og kontroll over deg. Det er også for at ikke du skal få feedback på ting du forteller om, la oss si, livssituasjonen din, til venner, til familie, til en kollega. Du vet jo hva eksen eller mannen min eller kona mi gjør sånn og slik og sagt det og det og jeg skjønner ikke hva jeg gjør galt. Jeg skjønner at det må være noe galt med meg, men jeg vet ikke hva det er. Kan du gi meg litt innspill på det? Og så får du kanskje feedback på Anita, dette her er jo ikke greit i det hele tatt. Du blir jo rett og slett mishandlet, psykisk mishandlet, eller du blir tilsnakket på en måte som overhovedet ikke er akseptabelt av noen som skal være glad i deg. Altså, de vet, narsopatene vet at vi møter og kan ha vettuge, oppgående mennesker som gjennomskuer slike ting rundt oss, og som kan gi oss feedback på at dette her er ikke greit. Det kan godt hende du har problemer, Anita, men det er ikke du som er skyld i dette her. Nei. Så de vet å isolere oss nettopp for at ikke vi skal kunne utveksle sannheter i tødler heller. Jeg kan fortelle at kjæresten min gjorde sånn og slik og fortalte det og det, og så får jeg vite av et familiemedlem at det stemmer ikke i det hele tatt. En av deres familiemedlemmer, for eksempel. Det er ikke riktig. Eller en venn eller en kollega. Altså i det hele tatt andre mennesker som kan komme og si imot det du blir hjernevasket med. Eller forsøkt hjernevasket med. Så isolasjon er et ønske. Samtidig som de isolerer deg eller forsøker å isolere deg fra det meste de kan isolere deg fra, så fôrer de deg med løgner om
Vet du det at søsteren din snakker bak ryggen på deg og sier sånn og slik? Vet du at en kollega ringte meg en kveld for å fortelle meg at du oppfører deg sånn og slik på jobben? Det kan være helt vanvittige, ville, syke påstander de kommer med. Men de kommer med det med overbevisning fordi de har ikke samvittighet. De kan ljuge om akkurat hva de vil uten å ha dårlig samvittighet. Og da er det nok lett å ljuge, tenker jeg. Ikke sant? Når du ikke kjenner på at dette her er feil. Hvorfor sier du dette? Hvorfor gjør du dette her? For det er feil. Ikke sant? Og verre enn det. Det jeg sier nå til vedkommende vil skade dem. Jeg ljuger, men det gjør ingenting. Fordi jeg skal oppnå noe. Jeg skal hevne meg på vedkommende. Jeg skal redde mitt eget skinn. Jeg skal skaffe meg mer anseelse. Jeg skal albue meg frem her i livet. Jeg stjeler det jeg vil ha. Om ikke jeg får det slik jeg er berettiget, så tar jeg det. Slike tanker har de. Vel, når de føler i gruppe, for det underlige med narsopater er at de egentlig jobber sammen. De er nødt til det. Fordi de vil overleve som rase i tødler. Jeg sier rase i tødler. Fordi mange av de som er veldig oppegående og ganske bevisst at de er en narsissist eller psykopat, de føler at de er en egen rase. Og vet du hva? På mange måter så er de faktisk det. Jeg kaller dem jo rovdyr i menneskedrakt. Og på mange måter er de det også. De mangler essensielle menneskelige egenskaper. Som kjærlighetsevne, som samvittighet, som empati, som medfølelse, altså sosiale antenner i det hele tatt, å forstå på en positiv måte deres rolle i verden, som medmenneske, ikke bare som konge eller dronning av universet. De anser seg selv som overlegne oss som rase. Og jeg forstår det her og nå, jeg forstår det hvis vi skal se bakover i historien som jeg også har vært innom. Min påstand er jo at store sivilisasjoner har gått til grunne på grunn av narsopatisk makt. Når de har kommet mer og mer til makt og kontrollerer mer og mer, og sørger for at vi mister mer og mer av vår frihet, så begynner den ekte konkurransen og kampen dem imellom. De er alltid rivaler. De konkurrerer alltid med hverandre, men samtidig så drar de lasset sammen. Samtidig så vet de at vi må komme i posisjon. Vi må komme i en sterk posisjon. Vi må ha nok kontroll til at vi kan gjøre som vi vil egentlig nå. Vi har så mye kontroll nå at vi kan gjøre som vi vil. Da blir de eplekjekke. Da blir de selvgode mer enn noensinne. Og da begynner den ekte konkurransen og krigen dem imellom om hvem av oss er den største og baddeste og verste og beste narsissisten eller psykopaten på denne planeten. Hvem skal ha rollen som planetens hersker eller herskerinne? Og så tar de rotta på oss i den prosessen. De hater oss, de undertrykker oss, de isolerer oss, de skader oss. De dreper oss direkte eller indirekte gjennom kriger eller noe annet. Ikke sant? Og så står de der til slutt mer eller mindre alene. Og de klarer ikke å opprettholde balanserte, sunne samfunn i det hele tatt. Dette er ironien deres som vi ikke skal glemme. At uten oss så går psykopatene og narsissistene til grunne. De tror ikke det selv i det hele tatt. Tvert imot, de trenger jo ikke oss, men de trenger oss deluxe, de trenger oss 100%. Vi kan klare oss uten dem, det mener jeg. Men de klarer seg ikke uten oss, og det vet de innerst inne. Og sånn sett så er det jo tragisk det de holder på med. De vil overleve som art, og den eneste måten de tror de kan overleve på er å knuse oss, og ta makten fullstendig, og kontrollen fullstendig. Og så står de der på bar bakke, sager over den gren de sitter på, selvsaboterer, og så går vi alle til grunne. Satt på spissen. Og dette ser vi, hvis du vil se det, hvis du har erfart narsissister og psykopater tett på livet, så ser du det speiles ut i den store verden, og spesielt i politikken. Men du finner det overalt. Du finner det i alle samfunnslag, og i alle typer situasjoner i samfunn.
jobber, skoler, utdanning, religiøse grupper, altså religioner, ikke minst finner du disse menneskene. Der hvor det er sårbare mennesker, der hvor det er mennesker med empati, samvittighet og kjærlighetsevne, som har evne til å synes synd på andre med grunn, og vil gjerne bistå dem, synes synd på feil personer, og bistår narsissister og psykopater. Det er en felle å synes synd på dem. Uansett hva de har erfart i oppveksten som kan ha ført til at de er som de er, eller at de er født slik, eller at de er født med forutsetninger til å utvikle seg som dette her, spesielt om de vokser opp under dårlige forhold. Så er de voksne nå. Nå snakker jeg om voksne individer, voksne narsopater. De er voksne nå. De skal stilles til ansvar. De skal stå til rette for det de har gjort. De vil aldri forandre seg, dessverre dere. Selv om de blir fengslet, selv om de får en straff, selv om de er tvunget i terapi, for eksempel, det skjer. De vil ikke forandre seg på ordentlig. Det er, jeg hører ut i det fjerne at det skjer, men jeg ser ingen forskning på det. Da snakker vi om barn og ungdom som de har klart å ta tak i, altså tidlig. Og hjelpe til å fungere, bli bedre fungerende individer for seg selv og omgivelsene når de blir voksne. Men voksne med narsopati, nei. Jeg bare sier nei. Ikke kast bort tiden din på å innbilde deg, eller tro, eller håpe at de kommer til å forandre seg. Eller at de fra den ene dagen har sagt én ting i en tale, og neste dag så sier de det stikk motsatt i en tale, eller selvmotsigelse i en tale. Nå snakker jeg om en leder, for eksempel. Legg merke til hva de sier, og så legger du merke til hva de faktisk gjør. Det er her vi alltid må se. Ikke hør på hva de sier, bare hør på hva de sier. Se på handlingene deres, for det er det som avslører hvordan de egentlig er. Og når de begynner å vise trynet, når maskene faller, sånn som de gjør i den tiden her. Fordi narsopatene er trengt opp i et hjørne. De gir ikke inntrykk av det. Tvert imot, å nei, det er vi som har kontrollen, bare pass dere, de truer, og de sørger for at vi skal være redde, de sprer frykt, det er det de gjør først og fremst, for å holde folk nede, og få dem under kontroll, det er å spre frykt, trusler på en eller annen måte, vi kan ta deg, du kommer ikke til å få noe arv, du kommer til å miste jobben, altså det er så mange ting de kan true med, selv små subtile ting, som de skjulte narsissistene er veldig flinke til. Ja vel, så gjør de det, men, ikke sant, sagt i en veldig hyggelig tone, så har de utadvendt, eller de åpenlyse narsissistene som sier ting som det er, selv om de ikke burde, så ser vi, og vi hører hvordan de er. Jeg ser argumenter som går igjen når det gjelder mediene, massemediene, bare for å ta det helt til slutt, som veldig mange, meg inkludert, er kritisk til, veldig kritisk til, fordi i mange tilfeller så har det blitt en rene propagandaapparat for bestående regjeringsstat eller eiere av mediene. Ikke sant? Deres holdninger, det de vil ha fremme her i verden, det er det som blir brukt og talt, altså brukt gjennom mediene og pressen for å fremme deres sak, fremme deres agenda, fremme deres politikk, om du så vil. Det er viktig å være kritisk, spesielt i den tiden her. Jeg tror selv, jeg ser selv, at det er mange ting som ikke fungerer i samfunnet rundt omkring, som skal klappe sammen nå. Og endring er smertefullt. Vi har en iboende motstand til endring, veldig mange, i hvert fall. Og det er det vi er oppe i nå. Ting som ikke fungerer for til det beste for de fleste, det klapper sammen, det faller sammen nå. Og det er riktig. Men det er skremmende, det er skummelt når noe vi er vant til er der, forsvinner. Hva skal vi sette i stedet for? Og det er her vi har en jobb å gjøre, dere. Skal vi sette noe bedre i stedet for? Skal vi sørge for at narsopater ikke får være i maktposisjoner? Ja, jeg skal legge ut en tråd til en blogger
Jeg tror hun heter Tone. Jeg er veldig dårlig tysk navn, men jeg skal rette opp det i innledningen i hvert fall, hvis det er feil. Som skriver om en psykolog, en norsk psykolog som i 1945 snakket om psykopater. Og dette er over 70 år siden, altså han klarte å se det på akkurat samme måte jeg og andre ser det i dag. Og som har vært mange forut for han også, kanskje tusenvis av år bak i tid, kanskje siden menneskehetens begynnelse, jeg vet ikke, har gjennomskuet disse individene. Men de har klart å holde lokk på informasjonen. De har klart å sørge for å stigmatisere kunnskap om dem selv. Å nei, det er ikke slik det er. Nå må du slutte å snakke dritt om året til folk som bare har gjort noen feil her i livet. Du må synes synd på dem, for de hadde en jævlig oppvekst. Ja, man kan ha medlidenhet for det barnet, som jeg sier, men ikke for den voksne som vet forskjell på rett og galt, og som kun gjør det som gagner dem, tror de. Og ironisk nok så gjør de ikke det heller. Bare de får viljen sin, bare de har rett, bare de bestemmer, så kan de gjerne velge det som ikke er bra for dem heller. Det er det ironiske. Så vær kritisk til mediene, hvordan de fremstiller mennesker og situasjoner, men vit en annen ting også. I denne tiden med internett, så tør jeg påstå vi har fått en gyllen sjanse til å nå ut til hele verden og til hverandre med kunnskap og erfaringer ved å snakke om disse tingene, og ved at dere skjønner at vi er i overtall når det kommer til stykket. Det er vi som skal kunne ta tilbake makten vår fra disse individene som ikke vil oss vel. Når det kommer til stykket, så vil de oss ikke vel. De trenger oss, men de er for dumme, unnskyld meg, til å skjønne at hvis de undertrykker oss helt og gjør oss til slaver og sørger for at vi rett og slett går til grunna, for vi ikke klarer å leve under slike forhold. Et normalt menneske klarer ikke å leve under de forholdene vi har per i dag heller over tid. Så selvsaboterer de, og de ødelegger ikke bare for seg selv, men for hele kloden til slutt, eller menneskeheten. Jeg tegner med store strøk her nå, eller maler med store strøk her nå, for å gi deg et bilde. Så i denne tiden har vi så lett for å kommunisere med hverandre. Vi kan dokumentere og bevise og loggføre så mye hver for oss og sammen, at jeg trenger ikke mediene til å analysere for meg hvordan jeg oppfatter la oss si en statsminister som er på TV, som er i mediene, som blir intervjuet, som snakker i intervjuer i tide og utide. Jeg trenger ikke mediene til å analysere for meg hva slags menneske jeg tror dette her er. Nei. Og det er her veldig mange går i en felle med at du ser for mye på masse, du hører på masse mediene, du har gjort opp en mening på grunnlag av det. Nei, det er ikke så enkelt. Og det er undergravende for alle andre sin intelligens også. I dag kan vi sitte og se time etter time etter time med videoopptak, for eksempel, av personer med makt. Og uten at pressen har kommentert i det hele tatt, det er livesendinger som har blitt tatt opp. Og gjøre seg opp en mening selv. Se selv, observere selv. Gjør det, fortsett med det. Det er ikke bare feil i massemediene heller. Det er ikke bare løgn der heller. Når det passer folks agenda som er 100% imot massemediene, så bruker de dem selv som kilde. Det er så mye selvmotsigelser her at det er til å gråte noen ganger, men jeg velger faktisk å le akkurat nå. Og jeg har et håp, dere, fordi jeg ser unge mennesker, de yngre generasjonene, skjønner hva dette dreier seg om i mye større grad enn jeg noensinne gjorde da jeg var yngre. De skjønner, de stiller folk til ansvar, de eksponerer, de konfronterer dem med deres adferd og oppførsel, og de beviser og dokumenterer det nettopp fordi veldig mye kan bevises og dokumenteres. Og for dere som er i personlige forhold med disse individene, og du vet, du føler noe er galt, du blir forferdelig behandlet. Utad så er disse her menneskene engler. Begynn å ta opptak med videoopptak, lydopptak. Begynn å ta bilder av ting. Legg til rette for en såkalt samtale med la oss si, ektefellen din som er en narkopat. Gi dem et glass vin eller to hvis de drikker, og få dem til å snakke sånn som de pleier å snakke til deg.
Få det i et opptak. Og om ikke det brukes til noe annet enn deg selv, så har du da bevis. Du kan gå tilbake og så si, når du tenker, nei, det var nok min feil. Det er nok jeg som er gal, som jeg får høre. Det er jeg som er problemet, slik jeg hører dag ut og dag inn. Så kan du høre hvordan de egentlig snakker. Det er ganske lærerikt og opplysende. Det var litt hummer og kanar i dag. Kanskje ikke fokuset har vært nok på en sak her, nettopp keiserens nye klær og når maskene faller. Jeg vet ikke. Men jeg har en lang liste med temaer jeg skal ta opp utover året. Ikke minst om flokken og den nye flokken til dere som har mistet flokken deres, nettverket deres på grunn av narsopater, som føler dere står veldig alene, eller faktisk mutt alene etterpå. Jeg skal snakke om det, for det er veldig viktig. Vi trenger en flokk. Men vit også at dere som overlever dette her, som reiser dere opp igjen, dere er så sterke at dere klarer dere selv, og veldig mange trives etter hvert med seg selv, og trives med sitt eget selskap, og vil helst slippe å ha alskens mennesker inn i livet sitt, fordi det har vært så mye styr og støy, og det har krevd så vanvittig mye at de har holdt på å gå til grunne. Og det skal ikke skje. Vi skal klare dette her, dere. Vi står sammen, selv om vi ikke ser hverandre fysisk, så er vi her sammen, og vi skal klare dette her. Det føler jeg på meg i hvert fall. Så får jeg håpe at jeg har rett i det på sikt. Takk for at du lyttet. Som sagt, godt nyttår. La oss prøve å gjøre det beste ut av det vi har. Og prøve å observere mer enn vi reagerer på ting som skjer i verden. Og det som skjer på vår private plan. Er vi nødt til å også prøve å observere og analysere i tillegg til å bruke intuisjonen vår. Det er viktige elementer for å finne ut av, skal jeg forbli i denne situasjonen her? Er det noe jeg kan gjøre aktivt for å få det bedre? Selv om det er smertefullt, prosessen er smertefull. For det er endring som regel, og vi er hele veien midt oppi en endringsprosess som jeg håper resulterer i at vi blir kvitt narsopater i mektige og maktstillinger, lederstillinger på sikt, og at vi kan ta tilbake verden vår og gi den mye mer kjærlighet. Vi skal ha en kjærlighetspandemi, det er det neste jeg ber om. Om det er aldri så banalt å si. Så ta godt vare på deg selv. Begynn i år, om ikke du har gjort det før. Bruk 2021 til å finne ut hva er det jeg trenger. Hva er det som er viktig for meg for at jeg skal ha det bra med meg selv? Og føle at jeg har overskudd til å bistå andre også hvis jeg ønsker det. Så snakkes vi igjen veldig snart.